Dette er andre dager. Det er færre fly i båter og biler, færre overfylte tog i India, mindre røyk for fabrikkpipene i Kina. Himmelen stilner, himmelen klarner. Fiskeørna kjem tilbake, dagpåfuglauga faller ut vengene for første gang. Noen har mer tid, mange har mindre tid, alle har annen tid. Folk ligger i hi, hører om basale reproduksjonstall, molekylær immunologi, kriselover, konkurser. Overalt ser de tekninger av den taggete kula som har heimsøkt landet og kloden. Vi lager mat og vasker opp, prøver å jobbe, lærer bort ting vi ikke kan. For slik lyder statens ord. Ikke dra på hytta, jobben eller puben. Ta instrukser, ta ansvar, holde avstand, holde fred. Og vi innstiller, omstiller, tilpasser oss, slik ingen skulle tro at noen nordmann kunne gjøre. Vi vasker hender til de tørker opp og sprekk. Vi trøster og trygger, krangler og klager. Vi lengter etter en dag igjen å være mange og seine på fest. Å stå ved en kjøkkenbenk, varme og yre, klirre glas og kysse kinn. Og så er det de andre. De som ikke kan bli i, de som ikke kan lengte, de som tek farvel med familien, flytter ned i kjelleren med hybelkomfyr under armen, må ut i krigen for å møte det som truger med å sprenge alle rammer. Det som kanskje starter med at mennesker roter seg inn i habitatet til flaggermusa, som nå svever mellom oss fra land til land, stenger frisøren i Marseille, kaffebaren i Beirut, rorbua i Lofoten. Og medan folk frykter for foreldre, finanser, fremtid. Medan tallet på smitta, innlagde, permitterte, stadig øker. Medan himmelen og vattnet klarner, og vi går alene i skog og ved sjø. Høyrer med kviskringer. Det store treet, krokete og knudrete. Grunnen under, trøtt og tørr. Legg du øyre mot den, kan du høre et sukk der inne. Men grunnen finnes, og trea mennesket etter finnes. Det står med røtene djupt nede i bakken. Blad henger i sterke små stilker, de blafrer og snur seg, vender nervetrådene mot hverandre. Og så hører de orda, de som blir kviskret fra trestammer fra grunnen. Du er bare et lite blad på det store treet.